Det er veldig lærlig, og det gikk etter derfor at ja, det skjer i hvert fall. Da kan man skrive opp, så vi har ikke noe av tids. Så er det så. Vi skal spille en låt som heter Megaball. Hvordan har vi spørt det? Gjort det? Før jeg til en liten her med pappaverksamheten med skolen, eller skolen. Så vi kommer på det, tenker jeg. Tenkte jeg det. Det finnes en tekst også som er nesten. Actually, everything about living free, at we imagine we are free, then we come to take the case. We probably something else. Then there's an impact point in that we will be allowed less, but of course, we will be allowed to go all the way to the north in South America. Or, then it comes a little bit longer. Men jag tänker på det där, det är också en del av det säkert att positivt språk. Ja, till exempel kan jag tänka mig